Den metalliske trenden har vært i interiørbildet en stund nå. I dag har jeg lyst å skape meg et eksklusivt uttrykk på gamle lampebein med nye skjermer. Jeg har vært på bruktmarked og loppemarked og skaffet meg ulike lampebein som representerer ulike stilarter. Alt fra 80-talls, litt kitschy bein, til messingtrend med porselen og glassbein. Det du trenger da, først og fremst litt maskeringsteip, en metallspray med kobberfarge, en vaskebøtte med rent vatten. Det første jeg gjør er å rengjøre lampene godt, sånn at de er frie fra støv. Deretter tar jeg maskeringsteip og maskerer toppen på lampene, fordi at jeg ikke har lyst til å få sprayen ned i det elektriske. Det kan ødelegge lampene. Da skal jeg sette i gang med å spraylakere beina. Det viktigste er selvfølgelig å få på seg noe arbeidsklær, men også å beskytte vegger og gulv med litt plastikk. Da er det bare å sette i gang med å spraye lampebeinet, og jeg tror at for å få finest effekt, så er det lurt å ta heller tynne strøk og flere strøk, og holde en viss avstand til selve lampefoten, for å ikke få randeffekt på beinet. Plutselig så ser man jo da kjapt at man får en helt ny lampefot. Da har vi fått spraye alle lampebeina våre. Og som dere ser, så blir det en ganske kul effekt på lampebeina. Som prikken over i-en, så har jeg lyst til å sette på noen freshe og moderne lampeskjermer på lampebeina. Denne rosa skjermen her tror jeg kan bli ganske kul. Slik får du en kitschy og moderne lampe som ingen andre har.